Å finne sin make på internett blir mer og mer vanlig. Nettdating er blitt milliardbutikk i Europa. I Norge venter man en vekst på 30% årlig. Jeg synes ikke jeg har følt det. Mange tabuer har falt i løpet av de siste årene. Det er ikke noe problem for hverken Trude eller Martin å fortelle at det var på internett de møttes. De er stormforelsket. Det er jo ja. Mildt sagt. De kom over hverandres profiler på en datingtjeneste på nettet i april, og etter noen meldinger, e-poster og telefonsamtaler stakk Martin innom Trude for å drikke kaffe. Vi satt og skravlet hele natta. Dette her er en måned siden, og vi har vært sammen siden da. Ingvild Sommer er prosjektleder for et nettsted for folk som er på jakt etter den rette. Men du fant ikke din på nettet? Nei, det gjorde jeg ikke. Jeg traff han på den tradisjonelle måten. Dette er en såkalt annengenerasjons datingtjeneste med detaljert spørreark som hjelper maskinen å finne personen som passer best. Etterspørselen er enorm. Vi hadde regnet med å ha 4000 medlemmer 1. mai. Da hadde vi ca. 10000, og i dag så har vi nesten 20000 medlemmer. De fleste tjenester på nettet er gratis. De mest avanserte må man betale for. I Europa er nettdating allerede milliardindustri. I 2005 så ble det betalt 1,2 milliarder kroner, tilsvarende norske kroner, for slike tjenester. Og det beløpet er forventet å stige til 2,7 i 2009. I Norge har alle store mediehus kastet seg på bølgen, og skepsisen vår til slike tjenester kan ikke være spesielt stor. Ja, i Norge så vet vi at det er ca. 1 million mennesker som har registrert en profil på et datingsted på internett minst en gang. Jeg vet at dette her er veldig å anbefale. Kjempeflott.